Klokka er 7:50. Nei, til det nok skjer det, men... fy faen, så trøtt jeg. Helt insane. Frokost. Går jeg nøtter på deg. Og bringer bær. Holdt på å glemte at jeg skulle kan skrape kalenderen min, Øge. Det er veldig, det var nesten. Synes jeg i dag på statuen, jeg er fjerne. Det er sant, fjerne. Det var ekstremt vanskelig med en år. Fuckers. Og så ble det en snøflak. Det er 5 stykker, så får vi 200 kroner. Nei, vil heller ha julekulene som er 2 av allerede, så... Men nå skal vi klappe oss og komme oss til skolen. God jul! Parkeringsvakt med deg. Så får de si dem som har parkert feil, for å si det sånn. Men nå, på vei til skolen. Hør sånn. Så... ja. Det er juletrykken her. Nei, hva sa jeg? Det var et vanlig popcorn. Ta kappekar. Snowflake. Kappekar. Sånn her kompen, men. Kompen, men. Jettebra kompen, da. Du kjøpte masse lapp. Ikke min lapp, det er... snow! Hva? Ok, nå er jeg på vei hjem fra skolen. Klokka er... jeg sier 7, tror jeg. 6, 7, jeg husker ikke. Og det var en lang skoledag, men grei. Fikk gjort en god del boka igjen. Nå skal jeg hjem, ordne meg mat. Grandis på bunnpris på vei hjem. Den var som tilbud, 25 kroner. Så det skal bli godt med middag, for å si det sånn. Skrubbesulten. Noen som har kjøpt seg med andre. Ok, nå er klokka 10:50, og jeg skal avslutte videoen. Sitter og redigerer ferdig nå. Jeg har gjort det like langt som jeg tenkt. Jeg innbyrde på at jeg filmet en god del mer enn jeg hadde gjort. Så det har vært... ja, dere ser jo, den er jo 3-4 minutter eller sånt nå. Så, ja. Men jeg håper du likte videoen. Og der gikk kamera 2 for strøm, ja, for å si det sånn. Så ja. Men ja, jeg håper du likte videoen. Hvis du ikke setter en utrolig stor pris på, hvis du ikke liker på videoen, abonner på meg, men gjerne sjekke ut linkene i beskrivelsen. Så snakkes vi med videoen. Dette var Mikael Elskog sa. Ha det bra.